Da har klokka blitt 8.30, og jeg kan få lov å ønske dere hjertelig velkommen til faglig frokost i disse staselige lokalene her i Domus biblioteket. Som for øvrig et lokale som er nok så nylig pusset opp, og som Universitetet i Oslo ønsker skal være et sted for offentlig samtale sentralt i byen. Og det altså det vi kommer til å ha her i dag, en møteplass knyttet til det vi kan kalle laget rundt eleven. På mandag hadde vi fikset webinar om kontaktlærerrollen, og denne faglige frokosten her en oppfølging av det samme. Mange skoler og kommuner bruker begrepet laget rundt barnet eller laget rundt eleven. Fordi skolen skal i dag gi støtte og hjelpe elevene til langt mer enn bare å lære skolefag. Kontaktlærere åpenbart sentrale i dette, men også rundt kontaktlærerne så det mange instanser og personer som bidrar på ulike måter. Vi vil også belyse hvordan enkeltskoler og skoleeiere organiserer dette, og vi har også fått med innspill fra universitetet for å belyse hvordan forskningsbasert kunnskap kan bidra og spille inn i dette laget. Vi har invitert 5 innledere. Hver av dem vil gi en faglig innledning nå den første timen, ut fra sitt profesjonelle ståsted. Så vil vi ha en liten pause, en 5-minutters pause, hvor dere får litt påfyll i kaffekoppen og endtatt litt mer mat, og så blir det den siste halvtimen en panelsamtale. Derfor stolene plassert her. De som innleder skal slippe å sitte mykt mens de innleder, altså. Vi skal begynne nok så nær elevene, altså i skolen. Første innleder Ingrid Rolland Andersen, og hun arbeider som avdelingsleder ved Stovner videregående skole i Oslo. Og denne skolen jobber systematisk med å bygge opp det vi kan kalle et lag rundt eleven, både internt på skolen, men også med aktører i nærmiljøet. Vær så god, Ingrid. Ordet ditt. Der, ja. Skal vi se. Ja, takk for introduksjonen. Jeg skal si litt om hvordan vi organiserer laget rundt eleven og elevtjenesten på Stovner videregående skole. Og jeg vil bare begynne med å ta opp igjen dette her med at når vi snakker om laget rundt eleven, så snakker vi alltid først og fremst om kontaktlærer. Og kontaktlærer skal være eleven sitt nærmeste, og skal også være et sentralt knutepunkt for eleven og vite hvem som jobber inn mot eleven da, i elevoppfølgingen. Og selvfølgelig ansvarlig for kontakten med foresatte. En annen ting jeg har lyst til å nevne er at på Stovner så har vi en veldig stor elevtjeneste, og det har jeg forstått at det ikke er sånn standard på alle videregående skoler. Men vi har blant annet helsesykepleiere, skolepsykolog, NAV-veileder, rådgivere, PP-tjenesten selvfølgelig, ruskonsulent, miljøarbeidere og IMDi til stede på skolen. Og så får vi også familievernkontoret nå i løpet av februar, så det ser vi frem til. Og det jeg skal snakke litt om i dag, det dette trekantmøtet vårt, som på en måte det sentrale møtet vi har på skolen når det gjelder elevoppfølgingen. Og trekantmøte, det et møte internt på skolen med kontaktlærer, trinnleder og rådgiver. Og som jeg har skrevet her da, så har trekantmøtene som formål at de skal bidra til at flere elever fullfører og består opplæringen, og at skolen tidlig oppdager elever som sliter enten det sosialt eller faglig, og at vi skal kunne sette inn tiltak som virker. Og vi skal selvfølgelig følge opp tiltakene, evaluere de hele veien og se om dette her har gitt effekt, eller om vi må prøve andre ting, eller om tiltakene kan avsluttes. Trekantmøtet skal også være tydelig for å gi en ansvarsfordeling, hvem som skal gjøre hva, og vi oppsummerer på en måte forrige trekantmøte i starten av hvert nytt møte da. I starten av skoleåret så har vi litt hyppigere møter. Da prøver vi å ha et utvidet møte hvor vi rekker å prate om alle elever i klassen.
I tillegg til at vi treffes da cirka annenhver uke fram til høstferien. Og resten av året så har vi da en rytme på hver tredje uke omtrent. Det som sagt kontaktlærer, rådgiver og trinnleder som deltar, og vi har litt ulike roller inn i dette trekantmøtet. Kontaktlærer er hovedansvarlig for å ha oppdatert informasjon og oversikt over elevenes fravær. Eventuelle fagvansker eller utfordringer med adferd. Og de skal hente inn informasjon i kategorien fokuselever. Det, ja, det vil bare si all relevant informasjon, da, ny informasjon om eleven. Som de ser får gjennom fravær, faglærere, informasjon fra faglærere, men også at de selv observerer og kjenner eleven godt og har jevn dialog. Kontaktlærer er også ansvarlig for møteboken vår, og den skal jeg vise et utklipp av helt til slutt. Men det er jo liksom der vi dokumenterer og organiserer tiltakene som iverksettes. Og de er sammen med de andre deltakerne ansvarlige for å foreslå tiltak som kan settes inn for eleven. Ja. Og selvfølgelig de punktene som står her, trenger ikke lese alt. Rådgiver, der er jo sentralen det gjelder inngang til den utvidede elevtjenesten, men skal jo også ha en status på hva som gjøres av spesialundervisning for elever. Følger opp fagvalg, den kjente arbeidsoppgaven for en rådgiver, og tiltak som er spesifikt inn mot sosialpedagogisk rådgivning. Og som jeg startet med å si, bindeleddet inn til elevtjenesten, samarbeider tett med og henter inn informasjon fra eksterne samarbeidspartnere, PP-tjenesten, det kan være BUP, foresatte noen ganger, men også den utvidede elevtjenesten som jeg skal si mer om i løpet av mitt innlegg. Og så er det trinnleder til slutt, har jo det øverste pedagogiske ansvaret. Hvis vi ser at det er grupper som strever med et fag, for eksempel, så er trinnleder ansvarlig for å ta dette her med inn i ledergruppen. Hvis vi for eksempel ser at det er en 3S-klasse, hvor en parallell hvor det er en stor overvekt av en og IV for eksempel i norsk, så prøver vi jo gjerne å se om strukturen rundt, hvordan legges undervisningen opp og så videre. Er det noe der vi kan gjøre for å treffe flere elever, at det ikke nødvendigvis er enkelteleven som er utfordringen. I tillegg så har jo trinnleder tett dialog med kontaktlærer, både før og etter trekantmøtet. Så det er på ingen måte sånn at trinnleder og kontaktlærer bare snakker sammen når det er trekantmøte. Så skal jeg si kort om elevtjenesten på Stovner. Den er stor. Vi har 4 miljøarbeidere, sant, som jobber med å være trygge, tydelige og synlige voksne og følge opp elevmiljøet. De arrangerer også sosiale aktiviteter og samarbeider tett med forebyggende politi og diverse aktører rundt eleven som ikke hører til på skolen, for eksempel uteteame, Blokk 58, ungdomsklubber, livflager og så videre. Vi har minoritetsrådgivere fra IMDi. De har spisskompetanse på problemstillinger knyttet til negativ sosial kontroll, tvangsekteskap, æresrelatert vold. De jobber både med enkeltelever, men også forebyggende i samtalegrupper og med elever og til ansatte, altså undervisningsopplegg. NAV-veilederne, vi er litt spesielt hos oss at de sitter på skolen. Det er viktig for å forebygge frafall som skyldes at eleven strever med økonomi eller ikke har et sted å bo, den type ting. Helsesykepleierne kjenner jo kanskje de fleste til, og sammen med PP-tjenesten er det andre her som skal si mer om. Og til sist vil jeg bare nevne at vi har en fantastisk bibliotekar som har mye sosiale arrangementer for elevene. I pausene, musikkquiz, brettspill, diktlesning, men som også vet mange elever bruker som en samtalepartner. Og har opplevd at elevene har sagt, kanskje du forteller dette videre til kontaktlærer, hvis de har hatt det vanskelig. Så det siste jeg skal gjøre, det er å vise et utklipp fra denne trekantmøteboken vår. Vi er opptatt av at alle skal vite hva som skjer, eller de som har
relevans da. Så her har kontaktlærer, trinnleder, faglærer og miljøtjenesten tilgang. Den er selvfølgelig, vi bruker ikke elevens navn i boken heller. Nå er bare, så det jeg har scrollet over er bare litt sånn navn på ansatte og så videre. Og den er også passordbeskyttet. Så er det bare for å vise litt at noen elever har jo veldig tett oppfølging. Det er mange aktører inne, det er mange ting som skal koordineres. Mens andre får kanskje en notis eller to i løpet av termin. Ja, så det varierer jo veldig da, hvor mye tid vi bruker på hver enkelt elev i disse trekantmøtene. Da sier jeg takk for meg. Tusen takk skal du ha, Ingrid. Et litt spennende innblikk inn i en skolehverdag. Livet leve som kjent er i praksis. Vi skal holde oss litt til i skolen. Og det som jeg synes er interessant med disse to representanter fra skolen som vi får, er både at de sier noe om hvordan de jobber, men også at det legger ut en eller annen situasjon. Vi får et bilde av hva er faktisk situasjonen som vi skal belyse. Vår neste innleder jobber som lektor ved Ullern videregående skole. Vi har invitert Karen Marie Daasvand hit fordi Ullern har prøvd å jobbe systematisk med denne kontaktlærerrollen. Hva er det den rommer? Hvor er grensene for kontaktlærerrollen? Hvordan skal man systematisere den? Så vi får nok et blikk inn på en videregående skole her i Oslo. Karen Marie Daasvand, velkommen opp. Ordet er ditt. Den er på? Mm-hmm. Ok, takk skal du ha. Jeg var ute i god tid inntil jeg skjønte at jeg var på feil sted. Siv ringte meg, så det var bare sånn. Ok, skal vi se. Jeg heter som sagt Karen Marie Daasvand, eller Kama. Og jeg er ny prosjektleder i noe som heter utvidet kontaktlærerrolle. Så dette er learning by doing, rett og slett. Jeg startet i august. Jeg underviser i engelsk og har vært kontaktlærer siden 2005. Jeg startet på Ullern i 2005, mitt andre år som lærer. Og har fulgt klasser, 32 elever, siden 2008, altså fra VG1 til VG3, fordi jeg liker det veldig godt. Er det sånn? Her ser dere utlysninger våren 2022, og dette henger jo veldig sammen med pandemien, at vi fikk inn helt andre klasser enn det vi var vant til. Årene med pandemi opplever vi har gjort våre elever mer umodige og utrygge enn før. Behovet for et trygt og godt klassemiljø, som er en forutsetning for god læring, er blitt enda viktigere enn før. Neste år kommer vi til å forsterke kontaktlærerrollen ved å øke nedslaget. Dette for å bruke mer tid til å bygge klassemiljø samt styrke elevdemokratiet. Jeg har 7% i ressurs. Jeg utvikler rollen. Det er mye meg, men tett samarbeid med Noril og Toril, altså assisterende rektor og rektor. Og også tett samarbeid med spesielt elevrådsleder. Vi jobber veldig tett. Heldigvis har jeg også henne i engelsk, så det funker bra. Vi har fått en økning i kontaktlærerressursen over det hele. Og så har vi også fått mer tid på VG1, 45 minutter, for der har vi opplevd mye støy. Mye, dere har jo sikkert sett oss i mediene på grunn av russebuss og sånt. Og der har vi rett og slett teamplan festet 45 minutter per uke, og det trengs på godt og vondt. Og så har vi 25 minutter på VG2 og VG3 hver mandag som vanlig. Er den der? Ja. Ok. Problemet som jeg innså fort var at det fortsatte egentlig. I begynnelsen av min rolle så gjorde jeg egentlig bare sånn som folk hadde gjort før, og det var R-team supplerte oss med informasjon. Så kom de i en PowerPoint, gjerne for sent, gjerne på mandagen. Og så var det egentlig bare å stå der og lese opp for elevene, og så føler man seg litt dum, og elevene føler at det er unyttig bruk av tid, rett og slett. Dette er et eksempel på en beskjed til VG3. Noen ganger, sånn som forrige uke, ser man seg nødt til å bruke tid til praktisk informasjon og glede og hjelpe elever gjennom. For eksempel når de skal søke til VG3, VG2 og VG3, så gikk vi gjennom Vigo med dem, og så kom dette raskt inn 2 dager før jeg begynte å planlegge, og så sa Noril, dette må du også ta med, ikke sant? Og da fylles tida. Så derfor er det veldig viktig at vi prøver å finne
litt ro i klassens time også, så det er mye klassens time jeg jobber med. Hvordan kan vi bygge miljø i den tiden vi har der? Her et konkret forslag som kom fra Mia, vår elevrådsleder, og det var rett og slett at elevene før jul skulle bygge en plakat og rett og slett tenke gjennom i grupper, hva er det som gjør oss, vår klasse, hva er det, hvordan er Ullånånden i denne klassen? Og her ser dere et eksempel på 3HOB og hva de brukte den tida til. Og endelig fredag, go big or go home, og så Ullån med de ulike ordene. Men hva ønsker elevene? Det vi så i fjor, og dette, vi fikk besøk av elevorganisasjonen, og da var det egentlig litt gjort også, og da måtte vi tenke nytt, for der var det bare sånn, dere vet at dere har krav på klassens time, at dere skal ha råderett der. Og da ble det jo litt hurlumhei, og så sa de at vi ønsker større innflytelse i klassens time, og vil at tillitsvalg skal ha mer ansvar. Og det er greit, men vi innså fort at da er det viktig at du har fortalt tillitsvalgt hva den rollen innebærer, ikke at det er en popularitetskonkurranse, ikke sant? Og da skjønte vi fort at det ikke er alle som passer til det. Så det har vi tenkt å gjøre noe med til neste år. Hva ønsker elevene nå? Nå er de litt slitne, de er litt lei, de har lyst til å få litt mer av tida, så nå setter vi av. For eksempel så sier de Kahoot, andre spill, nå er ikke Kahoot det jeg har tenkt at vi skal nødvendigvis gjøre, men at de kan finne på ting selv. Noen ønsker å spare opp tid og gjøre noe med klassen utenfor bygget. Rett og slett for å kunne flykte litt fra disse lange midttimene. Så her er et forsøk. Vi skal ha Ung i Oslo på mandag, den tar 3 kvarter. Men til VG2 og VG3, i samråd med elevrådet, ønsker vi å la klassens time uke 10, 11 og 12 være hyggelige aktiviteter med klassen. Og elevrådet mottok konkrete forslag fra en klassens time. Dere kan velge 1 av 2 alternativer. Og der var det 3 vanlige klassens timer, hvor dere bare bestemmer hva som skal gjøres. Eller 1, hvor dere planlegger, og så setter sammen 2, hvor dere har en midttime. Men i mailen til kontaktlærere, jeg må være forsiktig med hva jeg skriver der, så sa jeg, kan ikke dere snakke med fagleder eller med avdelingsleder hvis dere rett og slett ser at her kan vi være litt kreative, hvis vi har en norsk time før klassens time eller et eller annet sånt. Men det, der måtte jeg være litt forsiktig. Men da vet vi at da går det an å være litt kreative, for det er mange som virkelig har lyst til å finne på noe annet. Og så var med kontaktlærer. Jeg gjennomførte en liten undersøkelse rett og slett for å se, og jeg hadde lyst til å ha det ganske åpent for å se hvordan de syns rollen, ikke nødvendigvis bare nå, men hvordan de syns rollen er, hva som er utfordrende, og hva som eventuelt har endret seg. Og da svarte Øystein, det mest givende er å skape et godt og trygt klassemiljø og bedre relasjoner elevene imellom. Små tidsflater gjør det vanskelig å bygge klassemiljø. I for liten grad kan vi komme oss ut av skolebygningen og gjøre ting som elevene kan huske med glede. Truls sa at han opplever også at samarbeid med R-team er godt, og at vi får god støtte av rådgiverne. Vi har et godt apparat, og det er vi helt avhengige av. Han er for tida også kontaktlærer for hele klassen, og det er flere av oss som gjør det nå. Flere som liker den der, ikke kontrollen, men rett og slett å bli ordentlig godt kjent med elevene, sånn at vi kan følge dem, og så vet vi hva problemene deres er, vi vet historikk, og så videre. Ja, men det tar tid med elevsamtaler, og det opplever vi. Martin sier at det mest positive handler om å være en betydningsfull støttespiller, men det mest utfordrende er at det oppleves litt samlebåndaktig, reft det jeg sa, hvordan legger jeg opp klassens time sammen med elevråd, sammen med assisterende rektor og rektor, ikke sant? Å ja, nå skal vi gjøre det sånn igjen. Det som er mest, ja, det, og hvis tiden ikke strekker til, samt at kontaktlærertiden har blitt litt mer fylt opp enn før. Godt ment, men ja, han har rett. Anki sier at det er for dårlig tid. Av og til blir det litt veldig mye fokus på enkeltindivider, at de må få hjelp hele tiden i stedet for å lære å takle ting selv. Og dette tror jeg også er utrolig viktig. Dette å lære dem å takle og bli litt bedre rustet. For jeg ser at mange kommer til R-team, de kommer til oss. Helt fortvilet er så utslitt, og det er så vanskelig med vurderinger. Men jeg tror vi også må hjelpe dem å skjønne at nå begynner du å bli voksen. Nå skal vi lære deg rett og slett at noen ting, det greier du fint selv.
Hos Anki svarte også at det endret seg, at det mange flere som trenger oppfølging enn tidligere, og at det mye mer emosjonelt trykk. Og det kan jeg virkelig skrive under på med den klassen jeg har hatt. Det har vært en ganske tøffe to år nå. Før hadde vi en annen relasjon med elevene. Det har vi ikke kapasitet til slik det i dag. Og Jon, elevene har mange personlige og faglige utfordringer, og man er som kontaktlærer ikke nødvendigvis kvalifisert til å tre inn i alle rollene. Det kan være som psykolog, forelder, helsesykepleier og så videre, og belastningen ved å gå rundt og vite om elevenes til dels store problemer på ulike arenaer er stor. Kontaktlærerrollen slutter ikke når arbeidsdagen er over. Jeg personlig kan tenke på og bekymre meg for enkelte elever 24-7 i perioder. Akkurat det jeg opplevde nå i vår, litt sånn bevrende underlepp når jeg tenker tilbake på den perioden. Jeg opplever at det har blitt mer og mer arbeid rundt oppfølging av elevene. Det er bra på en måte, kan noen ganger oppleves som for mye. Og så til slutt Madeleine, som er nyere, litt yngre, opplever at jeg har mulighet til å støtte og vise omsorg for elever når de har det tøft. Elevene har gjerne større tillit og forteller mer om hva som skjer. Noen utfordringer elever deler er vanskelig å hjelpe med, og man føler at man svikter eleven og ikke strekker til i rollen som kontaktlærer. Mange arbeidsoppgaver som kan ta mer tid enn det stillingsprosenten er. Kan føles som man står litt mer alene i å håndtere komplekse saker enn man kanskje bør. Og det vil ikke si at ikke vi får støtte av våre ledere, men det er så enormt noen ganger at det hjelper ikke. Til slutt bare noen tanker. Jeg tenker god langtidsplanlegging, nå snakker jeg veldig mye til meg selv, er viktig. Det skaper forutsigbarhet for både elever og kontaktlærere. Det har vi snakket om også med Noril og Toril. Dette må vi sette på plass fra begynnelsen av året. Og så må vi snakke med elevråd, hva syns de? Og så må vi ha lommer med elevstyrte aktiviteter. Fordelen er at vi har et år med erfaringer bak oss. Klassens time, prosjektleder, bør være koordinator. Der er så mange bidragsyter at noen ganger så blir det sånn, ok, og så ser jeg etterpå at det ble helt feil. Så jeg må være dørvakt for alle interessenter og bidra til at spesielt elever og kontaktlærer føler seg ivaretatt, og det er pri nummer én for meg. Neste år, mindre informasjon som kan gis i andre kanaler, mer miljøbygging og trivsel. Og gjerne ikke styrt av oss. La de finne på ting selv, la de eie rommet. Samtidig som vi tilrettelegger for miljøbygging, må vi også gi elevene mer ansvar for egen trivsel. Refte der med å sy puter og armene på dem. Vi gjør dem en bjørnetjeneste. Og til slutt, og dette har mange av dere hørt, nok tid, vi kontaktlærer nok tid, er spesielt viktig for å kunne utøve sin rolle som kontaktlærer på en forsvarlig måte, og for å kunne bidra til økt trivsel blant elevene våre. Takk. Tusen takk skal du ha, Anka-ma. Vi skal også høre deg etterpå med panelsamtalen. Vi har fått to innledninger fra videregående skole, men laget rundt eleven er jo minst like vesentlig også på grunnskolen. Så vi skal igjen bevege oss et hakk ut fra skolen og klasserommet. Vi skal på en måte inn på kommunalt nivå. Sofie Ann Aschantef Vamnes er leder for PP-tjenesten i Nesodden kommune. Og vi skal høre noe om hvordan en primærkommune jobber på kommunalt nivå med å bygge lag rundt eleven. Vær så god, ordet er ditt. Veldig hyggelig å få lov å komme. Veldig spennende å høre. Jeg skal faktisk nevne Stovner videregående etterpå, så det var jo veldig gøy. Vi kjenner oss veldig godt igjen i det Ullern sier om elevene vi har nå, knyttet etter pandemien. Jeg jobber i en kommune med ca. 20 000 innbyggere. Rundt 5% av elevene har spesialundervisning. Vi har aldri vært en rik kommune, så det er ikke så mye å kutte i. Alle jobber for både 2 og 3. I PP-tjenesten så har vi gjort noe som har gjort at fra å skrive rundt 220 sakkyndige vurderinger i året, så er vi nå nede i 140. Men vi har aldri hatt så mange elever henvist. Og det handler om andre ting. Det handler om psykisk helse, og det handler om fravær. Så vi har vært nødt til å koble oss tettere på.
Vi har KS inne, og KS sier om PP-tjenesten at vi er ganske fremoverlent. Vi er kanskje engasjert i litt mye. Men det er kanskje det skolen også kjenner på, at man er engasjert i litt mye. Jeg har fått to oppdrag. Det er hvordan skal vi ruste skolene, og hva kan UH-sektoren bidra med? Så jeg tenkte jeg bare skulle prøve å svare kort på det. Jeg tenker at de forventningene som er til PP-tjenesten og skole, kommune, er skyhøye. Og da trenger vi et lag. Vi trenger et lag som snakker sammen, som heier på hverandre og ikke definerer seg ut av samarbeidet fordi at den saken passer ikke inn i profilen og at vi forteller hva andre skal gjøre. Det trenger vi ikke. Jeg er utdannet spesialpedagog med master i logopedi. Jeg er lærerutdannet, så jeg har gått på høyskolen i Oslo. Og så er jeg PMTO-terapeut, så jeg føler at jeg har litt sånn tentakler inn i både helse, sosial og opplæring. Så jeg står et sånt sted hvor jeg har litt kontakt med... Jeg ser at PP-tjenesten har klart å få en posisjon der vi er litt den koordinerende instansen for alle som vil inn i skole, og for BUF, barn, unge og familie, for PP-tjenesten er organisert i en virksomhet sammen med barnevern, skolehelsetjeneste, helsestasjon, fysio, ergo og psykisk helse barn og unge. Vi er i samme etasje i åpent landskap, og der tror jeg vi har fått den koordinerende funksjonen, men kanskje ikke formelt, mer uformelt. Men jeg tenker, nå har vi jo fått oppdraget i den nye stortingsmeldingen, og jeg tror det er riktig. Vi er veldig heldige, PP-tjenesten. Jeg vil snakke litt for PP-tjenesten, for vi har jo vært den skjulte tjenesten i mange år. Vi kaller oss de kommunale husmødrene. Det merkes ikke at vi er borte før vi ikke har vært på et møte. Vi er der i skjul. Vi skal være bak scenen. Det er rollen vår, tenker jeg, men det er viktig at alle vet at vi er der. Jeg får lov til å delta på alle styremøter, alle rektormøter. PP-tjenesten er med på lærende nettverk, med barnehager, med skole. Det er kjempeviktig. Fordi da kan vi være der tidlig i prosesser når skoler og barnehager skal lirke til. Vi kan være med, har dere tenkt på det? Ja, da kommer vi tidlig inn, hjelperne, så kan vi dra inn de andre hjelperne som kanskje ikke er inne i alle disse foraene. Det må, for hvordan skal vi hjelpe de ansatte i skolen? Da må det være rom for uformelt samarbeid i tillegg til de formelle møteinstansene. For alle vi som jobber med elever rundt elever, vi er relasjonsarbeidere. Det som skiller PP-tjenesten fra for eksempel barnevernet, er at vi er helt prisgitt våre samarbeidspartnere. Jeg får ikke gjort en god jobb hvis jeg ikke har et godt samarbeid med de jeg skal hjelpe. Jeg har ingen instruksjonsmyndighet, så jeg er på en måte avhengig av noen rammer, strukturer i tillegg til relasjoner. Ressursteam er nevnt flere ganger. Det må dyrkes. Det sikrer at rektorer og styrere har oversikt og at arbeidet forankres. Vi må ikke finne på så mye nytt. Nå er det snart valgkamp. Det er kjempeslitsomt for meg, for da er det masse forslag over nye ting. Bygg ut det vi har. Alt nytt jeg sier, jeg trenger ikke mer folk. Det neste som trenger noe nå, det er skolen, og de må være i skolen. Skoleloser sitter i helse, som er kanskje den instansen som noen ganger kan minst om skole. Vi må få med skole når man skal opprette nye tilbud. Vi kan ikke snakke om hva skolene trenger uten å snakke med skole og spørre, hva trenger dere? Det er grunnlag i all hjelpekunst, tenker jeg. Hva trenger du? Der har vi kommet oss veldig. Vi må fortsette å ha, først heter fast dag, planleggingsdag, åpen dag. Nå kaller vi det samarbeidsdag, hvor PP-tjenesten er fast tid ute. Noen ganger hele dager, noen ganger kortere økter, fordi rektorene må eie det. Vi kan ikke bare sitte der og... Vi ser at det lærerne liker best for oss er at vi svarer raskt og blir med på alt det de trenger oss til. Men vi kan ikke bare gjøre det. Vi må ha et sånt felles prosjekt, noe vi jobber med.
og det kan vi bruke de samarbeidsdagene til. Det må videreutvikles og dyrkes, og der rektorene sier vi trenger at dere bidrar på det og det og det, og jeg er en aktør, da får vi til masse. På den største skolen så har henvisninger til PP-tjenesten for hvor de ber om en sakkyndig vurdering, det har stupt, de har ikke telt, men det er over en halvering, og det handler om at lærerne føler at de får hjelp der og da. Og det er ikke de store tingene ofte. Det lar seg løse, hente inn samtykke fra foresatte, vi kan komme og se, og så kan vi snakke om dette på. Vi ser at det hjelper. Og så må vi rundt, vi må ruste lærerne og stå i alt det de står i, som ikke handler om matte, norsk og engelsk, gjennom overføring av kunnskap. Vi har hatt noen prosjekter hvor vi har fått lov å låne fra Skedsmo kommune. Det var først beskrevet i tidsskrift for Norsk Psykologforening. Så ringte jeg Skedsmo, og de sa, bare lån. Hvordan skal jeg stå i sinte elever, triste elever, glade elever? Hva gjør det med meg som lærer? Det er jo toleransevindu. Nesodden er en Tiber-kommune, tidlig innsats barn og unge. Tidlig innsats for barn i risiko. Da får vi med oss alle instansene, barnehage, skole. Da har vi en struktur vi kan jobbe med å videreutvikle samarbeid. Det er kjempeviktig med de strukturene. For vi har for mange som har et individfokus, tenker jeg, å fortelle hva skolen skal gjøre, uten å ta hensyn til at vi skal bygge et fellesskap. Og når vi hører hva Ullern sier, det er jo fellesskapet. Hvordan kan vi hjelpe elevene i et fellesskap? Og så til UH-sektoren, for jeg har 2 minutter igjen, kanskje 1,5 minutt. Vi trenger at vi fra toppen av, vi må slutte å jobbe i siloer. Før sommeren så hadde Helsedirektoratet, Utdanningsdirektoratet og Bufdir en konferanse sammen. Det tror jeg var første gang. Og det tenker jeg det er en god start. Vi kan ikke jobbe i siloer. Vi har som et mål i oppvekstplanen i Nesodden kommune nå. Skal du starte nå, så må du se deg til siden. Det tror jeg vi må gjøre hele veien. Vi må ferdighetstrening, veiledningsferdigheter. Hvordan skal lærerne stå i vanskelige samtaler? Jeg tror vi må mye større grad formalisere og profesjonalisere foreldresamarbeidet. Jeg har selv gått på lærerhøyskolen, og jeg har spurt nyutdannede lærere, er det mer av det nå? Det er ikke det. Det er liksom, det kan du bare. Det er viktig. Men hva sier du? Hva gjør du? Det er jo det vi bruker mer og mer tid på. Og så tenker jeg at vi som utdanner oss til PP-rådgivere, jeg har hørt at noen av utdanningene på universitetet, de er ikke i kjellerne og øver lenger på veiledningsferdigheter. Jeg tenker at det er kjempeviktig. For det er verktøyet vårt. Det hjelper ikke oss å ha tilgang til PC-er og alle mulige digitale ressurser. Det er hvordan møter vi mennesker? Hvordan overfører vi kunnskap? Hvordan trygger vi de som er nærmest barna til å møte de på en god måte? Det tenker jeg er kjempeviktig. Og så har jeg lyst til å si noe om et lite hjertebarn, hvis jeg kan få lov til det, 30 sekunder. For jeg tenker at det er også med på det. I tillegg til å være leder i PP-tjenesten, så har jeg ansvar for miljøveilederne. En på hver ungdomsskole. Og det at de lager godt miljø for alle, de blir også en døråpner for andre instanser, for rus, for ungdomsklubbene. For du kan ikke bare komme i skolen og bare henge der. Du må ha et mandat. Så det at miljøveilederne trekker med seg ruskontaktene til å lage mat i lunsjen, da får plutselig ruskontaktene kontakt med elevene, og da er vi i gang. Og miljøveilederne, de er ansatt hos meg, og det har vi funnet ut har vært kjempelurt. Og de jobber på skolen hele tiden, men jeg har sagt til rektorene og miljøveilederne, dere bestemmer hva dere vil gjøre. Det eneste de rektorene ikke kan gjøre er å si til miljøveilederne, dere må ta vikaroppdrag og være assistenter for enkeltelever. Da klarer vi å holde oppe det systemiske arbeidet og fellesskapet, at ikke de blir fanget i assistentoppgaver og vikaroppdrag. Så jeg kunne ha snakket 2 timer om dette, men jeg brukte vel 12. Så takk for meg. Tusen takk, Sofie. Det er åpenbart at du
kunne snakket, og ikke minst snakket fornuftig om dette i to timer. Det var, tusen takk for bidraget så langt. Vi skal høre mer til deg i panelsamtalen. I denne enheten FIX så prøver vi å kombinere erfaringsbasert, praktisk kunnskap nettopp fra praksisfeltet med forskningsbasert vitenskapelig kunnskap. Vi befinner oss på et universitet. Vi har nå hatt tre stemmer fra praksisfeltet. Vi skal få to forskerstemmer. Den første er Eva Lill Bølstad, som er førsteamanuensis ved Psykologisk institutt her ved universitetet, som har gitt ut en bok om håndtering av følelser i skolen, som er involvert i et samarbeidsprosjekt med Oslo kommune knyttet til dette. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk. Det har jo vært helt nydelig å høre på presentasjonene hittil. Jeg føler de har bygget opp til det som skal være er mitt budskap nå. Og det vi argumenterer for er at vi trenger en sjette grunnleggende ferdighet. Ikke sant? Vi har lese, skrive, regne, muntlige, digitale ferdigheter. Vi trenger emosjonell kompetanse. Og det synes jeg dere, flere av dere har sagt ganske tydelig nå. Ja, så vil jeg nevne bakgrunnen for det jeg prater om disse 10 minuttene. Det er blant annet denne boka som jeg og en kollega, Fredrik Ferstad Skoe, har skrevet, hvor vi jobber akkurat med ferdighetstrening. Ikke bare generell, mer abstrakt kunnskap, men hva gjør du, hva sier du, hvor ser du, hvordan møter du. Og vi tar opp ulike ting som lager rundt eleven selvfølgelig, men håndtering av lærerens egne følelser, håndtering av hele klassen versus enkeltelevens emosjonelle behov, og om det viktige foreldresamarbeidet, og om tverrseksjonelle samarbeidet rundt det, lovverk og så videre litt innom. Og selvfølgelig starter vi jo mye med emosjonell kompetanse, temperament, betydningen av individuelle forskjeller hos de forskjellige elevene, og legge merke til når det begynner å røre seg følelser, på vei til noe tidlig, hva kan vi gjøre da? For det er da vi bør handle. I tillegg, sånn som Bjørn nevnte her, så jobber vi med et prosjekt som heter Tuning into Kids i skolen, TIKIS, som eies av Utdanningsetaten i Oslo, og særlig PPT-delen vi jobber med der, og som Helseetaten i Oslo også er med samarbeidspartnere sammen oss ved Universitetet i Oslo. Og det vi gjør der, altså målet er å veilede lærerne, øke deres kompetanseutvikling rundt emosjonell kompetanse. Hvordan håndtere følelser, hvordan møte vanskelige følelser. Det kan være ekstrem utagering, eller det kan også være helt tilbaketrukket og lukkethet. Hvordan får vi tak i de, hvordan får vi en relasjon, hvordan møter vi det? Og for å veilede disse lærerne, så trener vi opp personell fra PP-tjenesten og fra skolehelsetjenesten. Og så gjør vi, og det som også ligger her, er at vi ønsker å få til et bedre samarbeid. Vi har blant annet gjennom kompetanseløftet for inkluderende praksis undersøkt litt og sett at samarbeidet mellom skolehelsetjenesten og PPT er ofte et savn. Det er for liten tid, de skulle hatt mer tid til å samarbeide rundt eleven. Så gjennom dette kurset, eller denne opplæringen, intervensjonen, TIKIS-opplæring, så får vi en PP-tjenesteperson og en fra skolehelsetjenesten til å veilede lærergrupper av 68 lærere. Så det driver vi med en stor intervensjon i Osloskolen nå. Og hva er det vi veileder i? Det er noe vi kaller emosjonsveiledning. Det er også hvordan møte følelser på en støttende og veiledende måte, slik at, og anerkjennende måte, slik at vi kan få det over i en mestrende form når det ikke er det. Men det er mange veier dit. Og hvorfor fokuserer vi på følelser i skolen? Denne har jeg på følelsen at jeg egentlig ikke har behov for å prate om etter presentasjonene som har vært i dag. Men det er gap mellom ansvar og kompetanse hos skolepersonell. Da Fredrik og jeg drev og skrev denne boken her, så gikk jeg gjennom alle lærerutdanningene, og det var utrolig lite ferdighetstrening rundt følelser. Rundt hvordan møte utagering, hvordan møte vanskelige følelser, og hvordan mestre det selv også, hvordan ivareta seg selv. Du skal ta vare på 30 forskjellige elever som har ulike behov. Du skal lære dem noe, du skal være pedagogisk, du skal være faglig god, du skal være motiverende. Det er mye, og så skal du i tillegg ordne konflikter, ta vare på de sårbare. Du kan bli ganske sliten. Hvordan skal du ta vare på deg selv? Og hva er det du har med deg inn i dette samspillet?
Slik at den sjette grunnleggende ferdigheten, følelser og håndtering av følelser, er grunnlaget for læring og læringsmiljø. Du kan være aldri så god pedagog, aldri så god fagkompetanse, hvis eleven ikke er til stede, hvis den er alt for frustrert, alt for fortvilet, alt for opphisset, aktivert, så når du ikke fram. Hva gjør du da? Når vi sier vi skal øke emosjonell kompetanse, så kan vi enkelt definere som evnen til å tidlig gjenkjenne eller identifisere følelser, både hos deg selv og hos andre, til å forstå egne og andre følelser, til å sette ord på og uttrykke, regulere følelser. Og da kan jeg bruke eksempler som at det å sette ord på og gjenkjenne følelser kan høres lett ut, vi vet det, men jeg kan kjenne at jeg fort kan være sinna, og så er det egentlig en tristhet eller en redsel som ligger bak det sinnet. Det å gjenkjenne det hos seg selv, hva er det som påvirker meg som lærer, som voksenperson i laget rundt eleven, og hva er det eleven strever med, og hvordan kan vi jobbe med dette? Ja, og det, som sagt, så har jeg sagt det med grunnleggende, og vi ser jo mye forskning har vist at det gode relasjonen mellom lærer og elev har stor innvirkning på akademisk kompetanse. Det er knyttet flere forskningsresultater opp mot læringsmiljø, og også klasseromsmiljø. Så det driver i denne TIKIS-undersøkelsen, så driver vi både med klasseobservasjon i alle klasserommene som vi jobber inne i, og vi driver selvfølgelig med spørreskjema, da, for dette er et forskningsprosjekt. Og vi ser det som en naturlig del av hvordan jobbe med folkehelse og livsmestring. Her har vi et viktig del av den jobbingen. Emosjonsregulering, det å kunne regulere følelsene sine, er en forutsetning for læring. Jeg har litt lyst til å lese opp fra Jens Bjørnebo, for han sa dette her allerede i 1962. Et par år siden. Dette er lærerens egentlige fag. Å like elever, å være glad i dem. Han skal være glad i pene barn og stygge barn, i flinke barn og dumme barn, i dovne barn og i flittige barn, i snille barn og i slemme barn. Hans gjerning er å omgås hele levende barn og ikke bare små hoder. Og derfor krever lærekallet av ham at han også selv skal møte frem som helt og levende menneske. Ikke bare som et noe større hode. Så enkelt og så vanskelig er det å være lærer. Så det, allerede i 62 så var det noen som hadde denne innsikten. Jeg er helt sikker på at det var noen som hadde det 50 år før den tid også. Veldig viktig. Så hvordan kan vi være hele mennesker og møte de små som hele mennesker? Det er ikke lett. Læreryrket er en jobb som både reflekterer og definerer samfunnsutviklingen. Og det tenker jeg noen av dere har nevnt om i dag, en endring i elevgruppen. På tvers av kulturer så har alltid lærerrollen hatt et element, eller dreid seg hovedsakelig, det varierer litt hvor du er, om relasjonen til den som skal lære. Det kommer også frem i LK20 om viktigheten av lærere er rollemodeller som skal skape trygghet, vise omsorg og veilede elevene. Og der er det jo mange som vil si at ja, men vi skal ikke være foreldre, vi skal ikke oppdra, vi skal ikke være psykologer og ha terapi med dem. Nei, det er jeg helt enig i. Og når arbeidsdagen, hvis dere klarer, er slutt, så er den slutt. Men dere er rollemodeller. Altså dere, lærerne, og egentlig hele laget rundt eleven, er rollemodeller, og det kommer vi ikke bort fra. Så hvordan kan vi utøve den på en god og forsvarlig måte, som er givende både for deg selv og for elevene? Ja, lærerrollen kan være utfordrende, og for å hjelpe andre med å håndtere krevende følelser, så må vi noen gang jobbe med oss selv og vår egen. Hvordan kan vi bli bevisst på hvilke faktorer vi har med inn, og hva er det vi har med oss for eksempel fra egen oppvekst, egen erfaring, og hvordan påvirker det? Hvis vi for eksempel har vokst opp i et miljø hvor man skal være rolig og behersket, hvordan påvirker det hvordan vi møter ubevisste responser? Viktig å jobbe med. Og det er ikke minst for selv å unngå å bli utbrent også, hvis du stadig utfordres av dine egne, på dine egne nivå.
Så helt til slutt vil jeg bare si at denne tilnærmingen, da, det å øke emosjonell kompetanse, er også helt i tråd med retningslinjer for hvordan møte med unge med traumaerfaringer. Ja, det var alt. Takk for meg. Jeg legger denne boka her, sånn at hvis noen har lyst til å titte på den mens vi er her, så kan dere det. Tusen takk skal du ha, Eva-Lill. Og boka kan man kikke på, man kan også kjøpe den. Det er ikke en boklansering, men jeg tenker at når man har en forfatter med et såpass vesentlig bok, så skal jeg i hvert fall nevne dette. Siste innleder er professor ved vårt eget fakultet, utdanningsvitenskapelig fakultet. Det er Monica Melby Lervåg. Hun leder Senter for spesialpedagogisk forskning og inkludering, som på kort form kalles SPEDAIMS. Jobber altså mye med spesialpedagogikk, men Monica kan også fra sitt perspektiv si noe vesentlig om dette laget rundt eleven. Vær så god, Monica. Tusen takk for at jeg ble invitert, og også veldig spennende å høre på de som har hatt innledninger før meg. Jeg pleier ofte å snakke om ulike typer lærevansker, men det jeg skal snakke om i dag er egentlig litt mer sånn systemperspektiv. Og det er jo sånn at vi får jo nå etter hvert en ny opplæringslov, og i den så ligger det en del føringer som også vil påvirke hvordan vi tenker på det som går på laget rundt eleven. Vi har jo hatt en modell for støttesystemet som har vært basert på at vi har at skolen har på en måte gjort en kartlegging av elever, og så henvist de har vært bekymret for til PP-tjenesten. Og så har PP-tjenesten da gjort en utredning og kartlegging, og i en del tilfeller da gitt enkeltvedtak om spesialundervisning, og i andre tilfeller da har man avgjort at det skal være tiltak innenfor ordinær opplæring. Men så er det jo sånn at det støttesystemet har det jo vært en del utfordringer knyttet til. Blant annet så leder det ofte til at veldig mange enkeltbarn blir henvist til PP-tjenesten, fordi at kanskje skolen er usikre på hva de skal gjøre, barna trenger tiltak, så blir det veldig mange henvisninger. Og PP-tjenesten får da ofte ventelister, problemer med å ta unna alle de individsakene som de får henvist. I tillegg så er det også mange som har kritisert den modellen, fordi at den er ofte basert på et veldig sånn individfokus og vanskefokus. Altså at hvis du på en måte strever med noe i skolen, så må du på en måte få en utredning og en avgjørelse om det skal være en individuell rett til spesialundervisning, eller hva slags støtte som man skal ha. Så den modellen har også vært kritisert for at den er da liksom vanskelig og diagnoseorientert, og litt mye basert på en medisinsk tankegang. Og så har man også tenkt at modellen den gjør det også vanskelig å enes om hvordan vanskene skal påvises. For eksempel for elever med dysleksi, språkvansker, matematikkvansker, som jeg kjenner best til, så er det ikke egentlig noen enighet om hvilke kriterier som skal ligge til grunn for at man skal kunne si om en elev har det eller ikke. Og det er heller ikke noen regler for hvor mange timer spesialundervisning skal du ha i uka hvis du for eksempel har dysleksi, eller skal du ha spesialundervisning i det hele tatt. Sånn at den modellen den har egentlig flere svakheter ved seg, både fordi den er veldig individorientert, men også fordi at det er på en måte i liten grad enighet om hva som er en vanske, og hvilke tiltak det skal utløse. Så derfor så har man både i den siste stortingsmeldingen og Stoltenberg-utvalget blant annet, som så på kjønn, og også det Nordahl-utvalget, foreslått da implementering av en ny modell. Og den har for støttesystemet, og den nye modellen, den har også da blitt tatt opp i forslaget til ny opplæringslov, og er da foreslått implementert med ny opplæringslov. Den snur på en måte støttesystemet på hodet,
Her ser man altså da at man i stedet for å henvise elever direkte til PP-tjenesten, så skal skolene få ansvar for å gjøre en slags screening og grov kartlegging av barna når det gjelder da spesielt lesing og matematikk. Og så må skolen da sette i gang tiltak til de 20% som da strever mest med lesing og matematikk. Og så er tanken at man da skal se på hvem som da responderer på de tiltakene som skolen setter i gang, som da kanskje kan være noen sånn intensivkurs eller noe sånt på 12 uker eller lignende. Så skal man se hvem som responderer, og de som da ikke responderer, de skal man da sende videre til utredning i PP-tjenesten. I den modellen har vært brukt i USA i ca. 20 år, og i Finland i 10-15 år. Og det er altså da en veldig viktig endring sammenlignet med den modellen som vi har i dag, fordi den modellen her fokuserer da på effekten av tiltak, altså at man skal teste ut tiltak først, og så skal man eventuelt gå videre og diagnostisere hvis elever ikke har ønsket effekt av tiltakene. Så den snur litt støtteapparatet på hodet. Og det jeg tenkte også jeg skulle si litt om, er på en måte hvilke erfaringer man da har fra USA og Finland med den modellen. Fordi den kommer i ny opplæringslov, og den kommer til å føre til endringer, ikke bare da for de 5% som har spesialundervisning, men faktisk da for over 20% av elevene som da skal gjennom et helt annet system enn det man har hatt tidligere. Og den nye opplæringsloven foreslår også en skjerpet aktivitetsplikt for skoler og kommuner hvis en elev ikke får tilfredsstillende utbytte av opplæringen, så skal skolen altså da ha et plikt til å sette i verk tiltak innenfor universell opplæring. Altså de 20% som strever mest i lesing og matematikk. Og da er det skolen og kommunen som skal sørge for at eleven får en sånn type forsterket innsats. Og det ligger også en forventning om at man da skal prøve ut tiltak innenfor den universelle opplæringen før man henviser til PPT. En annen forbedring er også at man nå må oppfylle da kompetansekrav for lærer for å på en måte kunne gi spesialundervisning. Det vi vet fra USA og Finland er at den response to intervention metoden som eller modellen som de der kaller det for, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal oversette det, men modellen som da fokuserer på hvordan elevene responderer på tiltak, den stiller store krav til skolene. Det betyr altså at man må ha en helt annen systematikk på jevnlig kartlegging av alle elever enn det kanskje mange skoler har per i dag. Fordi man skal da finne de 20% som da strever mest i lesing og matematikk, og det betyr da at man må ha jevnlige kartlegginger i lesing og matematikk for å finne ut hvem de barna er. I tillegg så må også skolene eller kommunene ha da kompetanse til å kjøre da faste intervensjoner for de 20% som er under kritisk grense i lesing og matematikk, med da et forskningsbasert innhold som er sannsynlig og kunne gi effekt. I den modellen med response to intervention så ligger det også det at man skal overvåke framgang. Man skal gi elevene de som strever mest i lesing og matematikk et tiltak, og så skal man da overvåke framgang og se på en måte drar de da nytte av tiltaket. Man skal følge de da opp over tid. Og hvis de da ikke drar nytte av tiltaket, så skal de henvises til PP-tjenesten. Og det betyr jo da at man må ha kartleggingsverktøy og så videre, som er egnet da til å overvåke fremgang, som gjør at man kan kartlegge elevene jevnlig over tid. Så den nye modellen, jeg tenker at det er veldig mange fordeler med den. Den er på en måte gå litt bort fra den veldig individtankegangen som vi har hatt med at veldig mange barn henvises til PP-tjenesten og ofte blir stående på venteliste der. Så sånn sett for PP-tjenesten så tenker jeg at den vil frigjøre en del tid til å jobbe mer systemrettet. Men sånn som jeg tenker på der, i hvert fall sånn som vi har sett fra USA og Finland, så krever modellen veldig mye av skolene og kommunene. Og det er jo da sannsynlig, tror jeg, at vi vil få noen
litt sånn overrasket skoleeiere og kommuner når den opplæringsloven kommer på plass, som da ser at, at det faktisk en ganske stor endring, og og da det nok, vil nok kanskje skolen og kommunene trenge ganske mye veiledning for å implementere en sånn modell. Fordi den vesentlig annerledes enn det som man har hatt tidligere. Og det har man også sett fra USA og Finland, at, at den krever mer av skolene og kommunene. Da. Så det som også viktig at helt uavhengig av hvilken modell man velger for støttesystemet, så blir jo det her aldri bedre enn de tiltakene som blir implementert. Og da det jo også viktig at, at skolene da får veiledning i hvordan de kan gi forskningsbaserte tiltak i lesing og, og matematikk, sånn at de kan få høy kvalitet på, på tiltakene. Og vi har jo sett gjentatte sånne mediereportasjer nå, at veldig mange elever med spesialundervisning for eksempel får ikke den spesialundervisningen eller de tiltakene som de da har, har rett på. Og det gjelder egentlig også de som har rett på sånn intensiv opplæring, fordi det også en rettighet i henhold til opplæringsloven per i dag. Da. Så det blir spennende å se da, hva som skjer når den nye opplæringsloven blir innført, men det faktisk en ganske stor endring som, som da står på, på trappene, som egentlig snur litt det støttesystemet på hodet sammenlignet med hva vi har hatt tidligere. Takk for meg. Tusen takk, Monica. Igjen, takk for fem spennende innspill. Vi har belyst laget rundt eleven på ulike måter og for ulike perspektiver. Det også poenget. Men jeg har merket meg fire områder eller tematikker som jeg har lyst til at vi skal løfte fram her i denne samtalen, i denne rekkefølgen. Og det ene handler om avgrensning og ansvar. Hvem det som skal sørge for hva? Hvor går grenseoppgangen mellom elev, skole, skoleledelse, støtteapparat og så videre? Et annet perspektiv var dette med individuelt versus fellesskapstenkning. Altså jobber man rettet veldig mot individet, hvordan får individet plass i en sånn fellesskapstenkning som flere har trukket opp. Det tredje knyttet til kompetansebehov. Det blir kanskje en endring i skolens forpliktelse eller sånn. Hva det som opplevd kompetansebehov, hva som kommer til å være det? Og det fjerde punktet handler om strukturer, fordi dere har nevnt dette med tid, møtestrukturer og så videre. Jeg har lyst til å begynne med dette med, med avgrensning og, og ansvar. Og det ene, avgrensningen jo, som flere dere nevnte, dette med hva det eleven selv skal på en måte mestre, og hva det noen andre skal hjelpe dem med eller støtte dem med. Og jeg har lyst til å kanskje utfordre deg, Eva-Lill, i begynnelse der. For det var ikke du som nevnte, en annen som nevnte dette med hva det, altså, hva skal være læreres eller skolens jobb? Hvor går grensen for hva man skal forvente at lærere eller skoler hjelper elever med? Går det an å si noe om det? Ja, det et godt spørsmål, og det noe vi blir møtt med stadig vekk når vi ute og presenterer dette. For eksempel, vi putter jo da på kanskje noe vi har tenkt mer til oppdragerrollen, det med følelser, hvordan regulere følelser, hvordan jobbe med det. Og jeg tenker jo at det jo et ansvar foreldrene har. Men det med trivsel og læring et ansvar som lærerne har. Og når det noe som helt tydelig kommer i veien for trivsel og læring, og du som lærer en rollemodell, hva kan du gjøre? Og er du opplært til å møte det på noen annen måte? Når det sagt, hvis det dreier seg om, og det gjør du ofte, ekstreme utfordringer, så det jo ikke du som lærer som skal gå inn i en terapirelasjon videre med den eleven i det hele tatt. Her snakker vi om små, enkle møter i klasserommet, i friminuttet, i hvordan kan du, når du merker at den eleven som du kanskje vet forstyrrer mye i klasserommet igjen og igjen, og kanskje med, eller par elever noen ganger med på å lage hele stemningen, hvordan kan du få en god relasjon til den, slik at denne eleven kan lære og også trives og kanskje lytte litt til deg. Hva kan du gjøre da? Og da det ikke alltid at pedagogiske faglige
kompetanse det holder. Du må kanskje ha noen andre ferdigheter, og det her vi kommer inn da. Ja. I litt forlengelsen av det da, for jeg tror at hvis du skal hvis du skal mestre det som lærer, så hvis du da putter det inn, ikke sant, tuning into kids, vi har også det på Nesodden, ikke sant, altså du, hvordan du møter barna, men du må putte det inn i konteksten til klasserommet. Hva vil det si i klasserommet? Det handler om klasseledelse. Hvordan kan jeg lage et klima der man blir møtt på gruppenivå, for man kan ikke. Noen ganger så føler jeg at det er en forventning om at alle barn skal bli møtt på alt de føler der og da, og da står du ikke og gjør noe annet enn å møte følelser. Det der å satt på spissen, men jeg tror det er mange lærere som føler det litt i dag. Så jeg tenker at nøkkelen for alt arbeidet er liksom klasseledelse. Hva gjør jeg med den kunnskapen jeg har fått inne i klasserommet? Hvilke strukturer kan jeg som lærer møte for å møte gruppa av elever da? Ja. Det tror jeg er kjempeviktig. Jeg vil gi en kommentar til det. Ja, og tenker jeg veldig. Og det er også en stor forskjell mellom jeg som jo psykolog og pedagoger, med at vi har en til en ofte, da. Det jo den typiske modellen. Og der tenker jeg, det jo det når vi har endret fra Tuning into Kids, som egentlig et foreldreprogram, til Tuning into Kids i skolen, så jo det en helt klar og tydelig ramme, så jeg støtter deg helt i det. Og der tenker jeg, hadde bare lyst til å nevne en ting da, som vi skriver om i boka, men det min kollega Fredrik som kom med noe som han kaller 1-5-20-regelen. Og det ofte tiltak som vi tenker oss, altså på de små barna, så kan det være å reise seg og gjøre en sangøvelse, som nødvendig for en elev, og som kanskje kan hjelpe fem, og som ikke de 20 andre tar skade av. Og dette var bare ett eksempel, men det finnes ganske mange ting du kan gjøre på et klassenivå, som man ikke tenker på nødvendigvis som typisk læring, men som kan gjøre en stor forskjell for resten av dagen. Fint. Et annen side ved denne med avgrensningen av ansvar, det gjelder jo skolens ansvar. Monica, du var ganske tydelig på at med ny opplæringslov så kommer skolene til å få et utvidet ansvar, eller at PPT, på en måte, hva slags rolle de får. Dere har begge to løftet frem dette med hvor går grensen mellom skolens ansvar, PPTs ansvar og så videre. Og jeg har lyst til å sende det spørsmålet til Ingrid, som den skolelederen i dette panelet. Du hørte om skolens utvidet ansvar eller grenseoppgangen mellom hva PP-tjenesten skal gjøre i forhold til elever ikke. Hva slags tanker gjør du deg om det? Nei, jeg synes det var veldig interessant å høre på, og nå vet jeg jo ikke om de tallene, for eksempel, nå snakket du litt om at det organisert på en annen måte, da, men jeg tenker at skolen har jo et ganske stort ansvar for å, liksom, dette her med tilrettelegging av undervisning, og inn under der tenker jeg at dette med relasjonsarbeid og klasseledelse kommer, og man må kjenne elevene sine, man må kjenne elevgruppen sin, og jeg synes jo det er veldig fint å høre at PPT kan være med og veilede lærere, for der tror jeg liksom at det er et, ja, litt som du sier, det er litt usikkert hvem som tar det ansvaret da. Hos oss for eksempel så vil jeg jo si at skolen har tatt stort ansvar for det. Vi har jobbet veldig mye med traumesensitiv pedagogikk, vi har jobbet veldig mye med klasseledelse, relasjonsarbeid, hvordan skaper du gode relasjoner. Hvordan skaper du trygge rammer i klasserom, og hvis du ikke har trygge elever i klasserommet, så er de heller ikke i læringsvinduet da. Men det er jo kanskje en kompetanse som en kanskje skulle vært i utdanningen, og som kanskje andre som er mer har et større liksom, fagkompetanse da, burde jobbet med for eksempel PPT, og ikke nødvendigvis bare lærere og ledere. Jeg vet ikke om jeg helt svarte på spørsmålet ditt nå, men dette feltet. Jeg har lyst også å henvende meg til Monica om dette, som du peker på denne endrede, altså en endret modell. Og så sa du noe om at kanskje skolen får et annet ansvar, men får også PP-tjenesten en annen rolle, annet ansvar, hvis man skifter denne modellen? En av hensiktene med den nye modellen er jo det å forhindre at PP-tjenesten oversvømmes av henvisninger på enkeltbarn. Fordi hver eneste utredning da, av et enkeltbarn er utrolig tidkrevende, og hvis for hvert
enkeltbarn som ikke trenger å bli henvist til PP-tjenesten, så vil jo PP-tjenesten da spare veldig mange timers arbeid. Det blir liksom som du snakket om at dere hadde fått ned antallet sakkyndige uttalelser som dere skrev, og hensikten med den modellen her er jo nettopp det å få ned det sakkyndighetsarbeidet, det individarbeidet. Så, men jeg tror jo at skolene, hvis man, når man da innfører en sånn response to intervention-modell, eller respons på tiltak-modell, eller hva man vil kalle den på norsk, så vil jo det stille mye nye krav til skole og skoleeiere. Jeg tror en del skoler og skoleeiere kommer til å bli ganske overrasket over hvor stor den endringen faktisk er. Og de vil jo da ha behov for veiledning i hvordan de kan implementere den modellen. Så jeg tenker jo da at en viktig rolle for PP-tjenesten da, i det man får ny opplæringslov, vil jo være å sette seg ned sammen med skoleeiere, kommune, oppvekstsjefer i kommuner og også kanskje rektorer, i hvordan skal på en måte vi implementere den modellen her i vår kommune. Hvilke kartleggingsverktøy skal vi bruke for å screene alle barna? Og hva slags type tiltak skal vi gi til de som da skårer under kritisk grense i lesing og matematikk? Noen skoler har nok rutiner for det allerede per dag, særlig på lesing, men jeg tror veldig mange skoler ikke har det, og få skoler har det på matematikk. Sofie, bare noen kommentar. Ja, du sa det litt der, for jeg tror kanskje at vi har veldig mye kartlegginger i skole i dag, men jeg tror det er hva gjør vi med de funnene våre. Det er kanskje det som må systematiseres mer, og så er jeg litt så spent på... Fordi alt henger sammen med alt, og vi har et samfunn som er mer individrettet, rettighetspreget. Ja. Man snakker om tillitsreformer. Jeg tenker, er det mulig i dagens samfunn hvor foreldre vil ha... du er veldig ansvarliggjort da, som lærer i klasserommet. Har du fulgt opp eleven? Har du, ikke sant? De løper jo etter med kartleggen, for de vil på en måte sikre at de ikke overser noe. Klarer vi å... Jeg er veldig spent. Jeg tror den spenningen må vi på en måte la henge litt i luften her. Ja. Jeg har lyst til å bevege meg litt videre. Fordi dere nevnte dette med individperspektiv versus fellesskapsperspektiv. Og der er det en slags en spenning, i alle fall en slags balanse. Og jeg har lyst til å spørre deg, Kama, som også nevnte dette. Det er kanskje litt sånn naivt spørsmål fra en enkel mann fra Jordan, men risikerer på en måte enkeltelever å forsvinne i, hvis man har en legger vekt på en sånn fellesskapsorientering? Du snakket om klassen og klassemiljøet. Risikerer man at elever som kanskje virkelig har behov for det, hva skal jeg si, blir borte, at det kan bli for mye fellesskapstenkning også? Eller? Det er litt vanskelig spørsmål. Hvis jeg skal se litt sånn på den klassen jeg har nå, som virkelig har vært preget av covid, med en gjeng med gutter som er egentlig litt sånn ungdomsskoleelever. De har liksom ikke fått den der ungdomsskolelæreren som har sagt ok, ikke sant? Nå roer vi oss litt ned. Så for meg så har det vært veldig mye hvordan får klassen til å fungere, og samtidig så ser jeg at det har vært ganske mange traumer individbasert. Så jeg tror... For meg som har så mye erfaring som kontaktlærer, så har jobben har bare eksplodert. Fordi samtidig som jeg må ta vare på gruppen, og blir ganske frustrert av den gruppen av og til, så har jeg ganske mange individer som virkelig sliter med ting som har skjedd tidligere. Og også ting som skjer i verden nå. Og også på en skole hvor skuldrene er ganske høye. Så det er en stor kabal. Og det er... Jeg vet ikke om Ingrid fra Stovner, om dere, hvordan dette med individ versus fellesskap, hvordan balanserer dere det? Ja, det jeg snakket om i dag var jo veldig individfokusert egentlig, og disse trekantmøtene er jo veldig ofte det. Men vi bruker mye energi på, eller vi bruker mye tid sammen i kollegiet og snakker om gruppen, og snakker om hvordan man kan skape trygghet, godt klassemiljø, tydelige rammer, gode relasjoner til elevene. Og det tenker jeg jo alltid må ligge til grunn, fordi de aller fleste elevene vil kunne tas inn der da, og så har man igjen de her som trenger mer oppfølging, andre tiltak for å fungere optimalt da.
om det en risk, om vi står i fare for å glemme individet, det tror jeg kanskje ikke, men man må selvfølgelig være observant på det. Jeg tror kanskje det enda verre hvis man glemmer gruppen. Hvor viktig det med en god og trygg gruppe. Nettopp. Faren for at man glemmer fellesskapet større enn at man glemmer individet. Jeg vil bare si en ting til, og det jeg helt enig. Ja. Og det der det har skortet litt i det siste. Fordi det har vært mer individ og mindre gruppe. Nettopp. Ja. Og da føler man at man gjør en dårlig jobb. Vi skal, jeg har lyst til å løfte fram et tredje perspektiv som flere av dere nevnte, nemlig kompetansebehov eller kompetanse hos aktørene. Det være seg lærere, pepperrådgivere, hva det måtte være. Og Monica nevnte blant annet dette med at lærere trenger veiledning, eller skoler trenger veiledning i blant annet dette med å kartlegge elever og på en måte få dette bildet. Jeg har lyst til å spørre deg nokså direkte. Hvem skal gi denne veiledningen? Jeg tenker at det det PP-tjenesten som må gjøre, og så tenker jeg at den veiledningen må ikke gis nødvendigvis fra PP-tjenesten til enkeltlærere, men det på en måte, det må være, det må være et ledelsesansvar i kommunen, fordi det i den nye opplæringsloven så er det foreslått en del endringer av ordlyd, blant annet så står, hvor det i dag står at for eksempel skolen har plikt til å sette i gang intensiv opplæring for de som henger etter eller står i fare for å bli hengende etter i lesing og matematikk, står det i opplæringsloven i dag. Men i ny opplæringslov så er det på en måte kommunen som sitter igjen med ansvaret. Så jeg tror nok at veldig mye av den veiledningen må da være fra PPT til kommuneledelse og rektorer, og så må man da se hva man eventuelt trenger av kompetanseheving og kurs til lærerne. Men lærerne kartlegger jo per i dag, sånn at det er ikke nødvendigvis problemet. Problemet er noen utfordringer, tror jeg nok heller ligger i å sette i gang riktig tiltak til de elevene. Hva skal de intensivkursene inneholde? Og så er det flere av dere som har nevnt at dette som handler om det er emosjonell kompetanse, eller om det er dette å møte elever og elevgrupper, det er det lite av i lærerutdanningen, eller for lite av, har mange av dere pekt på det, og det kan man jo sende til disse som beslutter og som endrer eller utvikler lærerutdanningen. Men jeg har lyst til å spørre dere som jobber i skolen. De fleste som jobber i skolen, de er ferdige med utdanningen sin. Så de nås ikke gjennom lærerutdanning, og det tar ganske lang tid for de som i dag er utdannet til, de er en majoritet av de som jobber i skolen. Ut fra det dere har hørt i dag, og det dere vet om dette kontakten og laget rundt eleven, hva slags kompetansebehov eller hva slags kompetanseutvikling er det dere tenker at dette er det vi trenger først, eller dette er det våre lærere trenger, eller vi på vår skole trenger? Ja. Liker veldig godt det du... Jeg skal kjøpe boka di. Dette med det emosjonelle, det tror jeg videregående lærere, ikke sant? Det har vært for mange mye fag, ikke sant? Den faglige, vi er stolte av fagene våre. Men når vi møter elever med høye skuldre, for eksempel i dag, mange klasser, og det kan være hvilken som helst klasse, så tenker jeg å ruste oss litt når det gjelder det emosjonelle trykket. Det virkelig tror jeg vi trenger. Ta kanskje lærere. Ja, vi kan godt ta. Ja, nei, jeg vil jo si at det samme da, at vi har stor nytte av å jobbe med, altså veldig interessant å høre på det, Jon, du snakket om emosjonell kompetanse, og det minner meg veldig om at vi har jobbet mye med dette her som vi har kalt for traumesensitiv pedagogikk, og vi er så heldige å ha hatt elever i mange år som trenger rammer og trygghet. Det er ikke noe nytt etter pandemien for oss, og selv om vi er en videregående skole, så for å få undervisningen til å fungere, så må elevene være regulert. Og den der at lærerne har litt kompetanse om hva det vil si, hvordan det gjøres, at hvis du har en elev som er hyperaktivert eller hypoaktivert utenfor læringsvinduet, så klarer de ikke å ta inn liksom informasjon da, og lære. Så den, bare den kunnskapen om litt sånn, bittelitt om hvordan hjernen fungerer og sånt, den tror jeg den har vist et veldig stor effekt av blant våre lærere. I tillegg til å tenke sammen, hvordan gjør man det, sant? Hvordan bygger man gode relasjoner i en gruppe, hvordan setter man tydelige rammer, hvordan skaper man trygghet. Fordi det er vanskelig, og du kan ikke finne en oppskrift som passer alle klassene resten av din karriere. Du må gjøre justeringer hvert eneste år. Så, Emilie? Ja, jeg bare tenker både
tilknytning til det dere sier nå, men også det vi hadde i stad med gruppe versus individ, så tenk, jeg er faktisk også opptatt av gruppenivå, og at vi ikke skal bli bare pleie, altså curling-lærere for enkeltindivider på skolen, virkelig. Men også for å kunne se gruppen, så må du føle deg litt trygg i relasjon. Så jeg tenker at det vi snakker om med emosjonell kompetanse, er en kompetanse du trenger der hvor det er vanskelig. Der hvor du sliter enkelt, så det er ikke noe du trenger hele tiden, det er ikke noe du trenger å holde på, men det er å kunne ha det verktøyet, høres veldig sånn teknisk ut, da, men ha, håper å si, hvordan bruke empatien din på en måte så du skaper en trygghet som vi så vil trekke oppover på gruppenivå, som jeg tenker er veldig viktig. Da har jeg bare lyst, ja, unnskyld. Ja, du kan få en kort kommentar du først. Ja, jeg har bare lyst til å si til begge dere to, for jeg tenkte litt sånn som du sier, du sa det veldig fint, et eller annet sånt, da er du ikke i lærerbildet eller læringsmodus. For jeg tenker, min viktigste rolle kanskje på min skole er som kontaktlærer. Fordi, og som den der voksne støtten, fordi hvis ikke elevene har det bra, så kan du bare glemme den gode læringen. Så jeg tenker, da har jeg lyst til å slå et slag for dette med klassens timer og kontaktlærere og jobbe med det du jobber med. Hadde Sofie et kommentar? Jeg trekker meg, ja. Okay, du skal få det ble sagt ordet. Litt. Nei. Nei, men det jeg hadde så mye jeg hadde lyst til å si, så jeg sier ikke noe i stedet. Dette med kompetanseutvikling eller kompetanseheving i praksis, det skjer på mange måter. Monica, du leder et senter som heter Spedheims, og mitt spørsmål er til dere to, nå kan dere svare bare på deres egne vegne, men hvilken rolle kan universiteter og høyskoler spille i dette feltet med kompetanseheving, utenom det som foregår av utdanning i grunnutdanningen? Hva slags forventninger kan skoler og skoleeiere ha til at jo, vi kan på et eller annet vis få tak i kompetanse, eller den ligger på en måte tilgjengelig for oss på et eller annet vis? Er det... Det er et komplekst spørsmål, men en måte vi kan bidra på er jo selvfølgelig å gjennom den biten i stillingen vår som vi er forpliktet til å gjøre, som kalles for forskningsformidling, som da er å være med på sånne arrangementer som det her, skrive bøker eller populærvitenskapelige ting. Det er jo en viktig del. Da. Vi har en stillingen vår er jo tredelt mellom undervisning, forskning og formidling. Så den formidlingsbiten er jo da viktig, og den er jo da kanskje det hviler kanskje et spesielt ansvar på oss som har som forsker på en måte på ganske sånn praksisnære problemstillinger, at vi må dele den kunnskapen og det vi finner ut med på en måte aktører som jobber da direkte med barna. Jeg tror vel egentlig det er hovedsvaret mitt på det. Jeg vil si noe. Jeg tenker, i tillegg til det du sier der, Monica, så er det også det å ha, altså vi sitter jo med en systemoversikt. Og altså vi er vant til å tenke hvordan integrere nye, altså som forskere, hvordan bare snu seg rundt, tenke dynamisk, integrere nye kunnskaper med gamle kunnskaper, bygge videre på, og det tenker jeg er en egen kompetanse vi har. Som jeg ser i det implementeringsarbeidet vi gjør ute i Oslo kommune nå, kommer kjempe til nytte. Og det er mye, altså jeg lærer hele veien, og jeg tror de får med seg en del av det der ute, de ulike tjenestene der, og ikke minst skolen. Vi har jo møtt mange rektorer, som alle vil være rektorene vil være kontaktperson med oss. Det er jo kjempegøy, ikke sant? For dette vil de selv, og så kan vi bygge videre på alle vi møter, og det tror jeg er en systemkompetanse vi har, som vi kan bruke der ute. Fint du sier det. Jeg håper at også andre fagmiljøer ved universitetet ser samme positive mulighetene som det dere nevner her. Altså, dette med kunnskapen som man sitter på universitetet på et eller annet vis kan komme i spill ute i praksisfeltet. Jeg sa vi skulle ha et tema til, men jeg har lyst til å gi muligheten til kommentarer eller spørsmål fra salen før vi eventuelt gjør det. Vi har et par minutter igjen. Er det noen som har en kommentar eller et spørsmål eller noe sånt du vil stille panelet, så er Silje sånn tilgjengelig med en mikrofon. I så fall så er det. Så har vi skolen. Marianne Bakerst, vi har et... Hei.
Marianne Mette Stenberg heter jeg. Jeg er, det tar 60 sekunder å si titelen min. Jeg er divisjonsdirektør for kompetanseutvikling og elevrettigheter i Oslo kommune. Det betyr blant annet at jeg har ansvar for elevtjenestene, seksjon for læringsmiljø som sitter her. Det er en stor portefølje, og selvfølgelig nettopp det å bygge kompetanse. Kommentaren min, dette har vært veldig interessant. Og jeg gleder meg til å snakke mye mer med dere. Jeg kan jo senke skuldrene dine litt, Monica. Jeg tror ikke Oslo kommune som skoleeier kommer til å bli veldig overrasket. Ne, det er bra. Vi jobber veldig tett med PP-tjenesten, så jeg skal ikke si at vi er klare, og jeg er helt sikker på at dette det er en krevende overgang for skolene når loven blir endret. Men det er et punkt som jeg tenker at vi har tatt litt lett på, og som jeg håper at vi kan være sammen om, nettopp punktet kartlegging. For der tror jeg skolene helt sikkert gjør mye, men de gjør det jo gjennom verktøy som er privateide, gjennom Kappelen Dam eller helt andre instrumenter. Hvem eier den kunnskapen? Hvem eier dataen om elevene? Hvor gode er de verktøyene? Og så videre. Så jeg tenker at det er litt farlig å hoppe til at skolene mangler kunnskap om hvordan de skal iverksette gode tiltak, hvis vi ikke engang er trygge på kartleggningsverktøyet og metodikken rundt å kartlegge. Jeg tenker at når UDIR da gjør kartleggningsprøvene, de fjerner på andre trinn. De har gjort første trinn frivillig. Yep. Så det er bare tredje trinn som står igjen. Yep. Det er en utvikling som bekymrer meg som skoleeier, fordi jeg tenker at da er vi litt overlatt til private aktører, og jeg tenker at allerede der så må vi gjøre noe, og vi må gjøre det sammen. Takk. Tusen takk. Jeg vet ikke om vi får åpne for noen kommentar, men det var et spørsmål til, eller en kommentar til her. Det er den siste vi får med oss i dag. Hei, Ida Nesjetland sitter i sentralstyret utdannelsesforbundet og jobber i PP-tjenesten i Oslo. Veldig interessant debatt. Jeg tenkte på dette her med endringen i støttesystemet og større ansvar på skoler og barnehager knyttet til den tilretteleggingen og de tiltakene som skal foregå der. Og disse omdreiningene også med at man prøver å få ned andelen spesialundervisning. Men det vi også ser er at det også kan føre til at man kutter i budsjettene i kommunene fordi at man ikke får synliggjort ressursbehov i stor nok grad. Og for at laget rundt skal kunne støtte og gi veiledning til skoler og barnehager, så trengs det også nok lærerutdannede lærere i skole og barnehage, og det trengs også et støttesystem og lag på den enkelte skole og barnehage. Så jeg vil lurer på om dere har noen refleksjoner knyttet til det. Sofie får en. Ja, jeg ser det du sier. Jeg tenker, det er jo mitt hjertebarn, at nå kan vi ikke ha flere satellitter rundt skole. Vi må ha virksomme mennesker i skolen som er der. Ulike yrkesgrupper. Vi har mange barn med det med autismespekterforstyrrelser. Det har bare eksplodert. Vernepleiere har en helt annen systematikk som innenfor spesialpedagogikken og allmennpedagogikken. Det er ikke like systematisk. Jeg tror vi må den åpne det nye lovverket for også, at flere aktører kan inn i skole. Og jeg hadde ikke tenkt å si det i sted, men jeg er jo veldig glad i skole, og jeg synes vi har fantastisk mange flinke lærere. Veldig ofte når man ikke sant, står i de utfordringene man står i, så handler det ikke om å gi dem kunnskap, men det handler om å trygge dem på at den kunnskapen de har, det de tror er riktig, ja, men stå for det. Fordi at ofte handler det ikke om, ikke sant, de vil jo gjerne fikse ting, men det er veldig mye ikke vi kan ordne. Du må stå i det som en trygg voksen, og det tror jeg er viktig rolle som vi har da, å trygge dem i dette er godt nok. For du kan ikke reparere hjemmeforhold, du kan ikke ta bort diagnoser, du kan ikke har du en medfødt sårbarhet, du kan ikke ta det vekk, men bare ofte holder du å trygge dem på at det du gjør er godt nok. Du, jeg tror det er et veldig godt avsluttende kommentar. Lærere har kommentarer som de skal trygge seg dette. Jeg vil si tusen takk til dere som kom. Jeg vil si veldig tusen takk til dere som deltok. Dere skal få med dere en liten symbolsk gave. Det er en liten kopp som vi fikk koppen fra Universitetet i Oslo. Så takk for oppmøtet og ønsker dere fortsatt en god fredag. Takk skal du ha.